Politiradio på internett er ikke ulovlig. Hverken politidirektoratet eller post- og teletilsynet finn lovparagrafer som kan stoppe formidlinga av politiets samband. Og de som står bak utvider nå tjenester. På hemmelig adresse i Oslo videreformidles politiets samband til tusenvis av lyttere på internett. I forrige uke fortalte TV 2 at politiradioen for Oslo er lagt ut på nettet. Ja, kan du gjenta hvor nummer 3 er på videre? Ja, de er bare på vei for å sjekke en lekkasje som ligger i bil. Noen av dem som står bak har ikke noe imot å stille opp på TV, men hvor de holder til vil like at skal komme ut. Ja, den sitter sånn. Og her kommer begrunnelsen for å legge politiradioen ut på nettet. For å peke ut at politiet burde være mer forsiktig med hva slags informasjon de legger ut i påselve samholdet. Men resultatet blir at langt flere nå får tilgang til de sensitive opplysningene. Ja, egentlig. Men på den andre siden, den informasjonen som sagt er allerede tilgjengelig. Innad i politiet er man både overrasket. Men du hadde heller ikke hørt det? Nei, jeg har ikke visst det. Nei. Og svært lite fornøyd med at politiradioen ligger på nettet. Dette reduserer Oslo politiets mulighet til å lykkes og til å kunne jobbe på en trygg og effektiv måte. Men nå viser det seg at nettradioen ikke er ulovlig. Lovavdelingen i politidirektoratet har undersøkt om de kan stoppe nettjenesten. Svaret er nei. Også post- og teletilsynet har vurdert saken. Innenfor den lovgivningen som vi forvalter, altså teleregulering, så er det ingenting som vi kan gjøre for å forhindre at dette skjer. Og nå utvider gjengen bak nettsiden. De har nemlig lagt ut linker til sambandet for både Bergen, Trondheim og Hamar.